God dag. God dag. Takk for sist. Ja. Går bra? Gjør da, det er så lenge. Klar for tur gjennom fjorden nå. Få med deg ni bikkjer. Ja vel, ja, men det går bra. Og det er herlig å være her i mine barndomstrakter igjen. Altså, dette er Nygårdsjøen, Gildeskål. Nå skal vi inn til Beieren, som ligger en halvtimes båttur innenfra. Og der er mora mi fra, inn i Eggesvika. Og det var det stedet jeg tilbrakte hver bidige sommer til jeg var 26. Og det er det nærmeste jeg kommer hjem her i livet. Så for meg så er det ekstra stor stas å starte denne her norske TV-serien fra Beieren. Ja, folkens. Vi er klare for tur. Ja, fritjern. Fritjern. Vi er på tur. Kom da. Ja, kom da. Der har vi dette, skjønner du. Åh, ja, kom da. Det kryper litt, for det er nye lyder og nye lukter. Havet er de ikke vant til. Oi, oi, oi. Flikker. Altså, du. Sånn, her er venninna di. Det er ikke farlig dette, skjønner du. Det er ikke farlig dette. Dette er ikke farlig. Det er ikke farlig. Det går så bra, så. Saltfjellet Svartisen er Norges nest største nasjonalpark. Den neste måneden skal hunden og jeg farte på kryss og tvers i denne nordlandske villmarka. Det skal bli spennende å se om det er mulig å krysse Svartisen med hundespann. Men først vil jeg se igjen mammas barndomshjem. Du er jo like stor for meg hver gang. Roen senker seg med en gang. Den lille stua er sånn, der bodde hele familien på fire. Der ser vi min mor og pappa. Jeg fikk en streng oppdragelse. Altså, hvis vi skulle være hjemme klokka fem, så var det fem. Det var ikke kvart over fem, og kom vi kvart over fem, så var det neste dag med husarrest, så da måtte jeg være inne. Mamma døde når jeg var 58, og det er jo for så vidt veldig tidlig egentlig. Jeg var jo normalt mange år igjen, men det er sånn det kan gå. Det er ikke noe, det er bare å godta. Det som har gjort meg ganske rolig på når det gjelder mamma, det er at jeg vet at hun følger med. Hun har det bra på den andre siden. Det bare vet jeg. Og hun hører nok på det jeg sitter og sier nå. Så jeg vet at hun bare sier stå på, fortsett med det du driver med. Og det gir meg en ganske rolig følelse innvendig. Halla! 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 Stopper en sæla. Nei, ikke bit. Nei. Løp nå, løp og kos deg. Lille stopper en sæla. Og løper litt. Ja. Vi får på en sæla, vet du. Ja, gutten. Dette er jo et veldig stort spenningsmoment for meg, fordi hundene er nye for meg. Jeg har ikke hatt disse her mer enn alt fra en måned til et halvt år. Så jeg har ikke kjørt dem inn, så kontakten er jo for så vidt god, men han er ikke så god som han bør være. Når du skal
Så om jeg får bikkjene til å gå høyre venstre når jeg vil, det jo et kjempestort spørsmål. Ja, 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 kom her! Ja! Ja, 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 kom her! Ja! Ja! Ja, kom her! Ja! Ja, kom her! Ja! Oi, oi, oi. Gulformen noen kilometer unna. Så går det sånn som det ofte går i starten. Et eller annet som går gærent. Og brakk bøylen. Jeg må si at jeg er litt spent på hvordan dette skal gå med disse bikkjene. Det verst nå, opp på fjellet. Det et stupratt her, vet du. Og det jo det nordlandske fjell, ikke sant? Det går jo rett opp og rett ned, så... Nå skal vi først rett opp, og så skal vi rett ned, og så etterpå det skal vi opp igjen, og så det ned igjen. Hvis vi kommer dit jeg har tenkt meg i dag, da. Ja, kom igjen, ja, ja, ja. Nei, slapp av, nei. Nei, jeg mener seg, slapp av. Kan du gå? Vaja, vaja. Lars, hva er det som du Nei, de går ikke alltid dit jeg vil, disse ledebikkene mine. Det litt sånn i hytt og pinne noen ganger. Og den ene, Gaia, hun har en tendens til å plutselig bare snu hele greia rundt. Går det noen gang dit du vil? Ja, det hender. Det hender de går dit jeg vil. Det ikke Tama. Tama, han der i fotografen. Vi får gå rundt da. Kom her. Fordelen med sånn da, at fotografen som går foran, han går gjennom først, hvis det usikker is. Da vi fremme ved Dalsvatna, så her tar jeg første leiren. Det har vært tungt vått før i dag, så bikkene slitne. De har jobbet i nesten 6 timer for å komme frem hit. Så det første jeg gjør når jeg kommer frem til en leir, det å stalle opp bikkene ut med kjettingen, og der ligger de og hviler. Og så det neste å få opp teltet. Sånn, det stod bra. Er små riktig nok, jant og trøtt. Rasfare, det noe av det farligste som på denne tida i fjellet. April, mai. Og så er det, nå har det vært mildvær i noen dager, ikke sant? Regn, og så blir det noen grader kaldere, og så skinner sola, og så er det litt vind, og så bare raser. Så man må passe på hvor man går en dag, ikke gå for nærme, og selvfølgelig da ikke gå midt opp i strandinga, hvis du ser at det mye snø. Der har vi en mormyrska med 3 maggot på. Dette her pleier å være småskens for ørreten, altså.
Her var den på. Vi ser om han tar igjen. Å, kom igjen. Å, opp i hølet nå. Ja, å, kom igjen. Oi, oi, kom igjen. Å, kom igjen. Å, kom igjen. Ja! Yeah. Der var den. Første fisken. Sorry, kamerat. Men det blir mat. Se om det står flere der nede. Dette bra size med den her, altså. Fin steikefisk. Der den oppe. Kom her, kom her, kom her. Åh, ah, den redde jeg så vidt. Den løsna i hølet. Det skjer iblant, det der. Men, men. Herlig mat. Du får vel kverke deg vel. Tusen takk for at du er til. Kjempefin matfisk, som middagen i dag er redda. Men altså, storfisken, den er nok ikke det vannet her. Da må vi nok østover, i retning Saltfjellet. Så dit går kursen i morgen. Veldig bratt, altså. Hvis det blir for farlig, så må jeg bare velge sleden. Heldigvis så ser han det. Ja, du får fin hund. Og slapp henne bort i din flokk, det vel ikke noe lurt? Nei, det blir fort kaos. Ja, jeg tror det. Slår du i litt? Du har ikke fått, du. Det er tidlig enda. Skål. Det var faktisk ekte vare. Det er ekte vare. Det heter Streamy. Med fransk aksang. Jeg glemte tampusen i dag, men jeg tror ikke det er så farlig allikevel. Jeg tror jeg drepte det meste. Vet dere sånn cirka hvor på vannet det kan være lurt å sette han ned på, eller? Ja. Der. Ja, men jeg ser ikke noe høl der. Dere har ikke bare der. Men du sa meg hvor man ikke får fisk henne. Ja, det er bra. Det er bra. Den nordlandske holdningen skinner gjennom her. Ja, nå har dere skjenka meg sånn halvfull, altså. Da kan dere like gjerne... Hvorfor ikke utfordre til en liten fiskekonkurranse, da? Så, hvis det er greit for dere, så slår jeg leir her, og så fisker vi litt utover, og så ser vi hvem som får mest fisk. En betingelse. Vi må få låne en isbord, for vi har vært og bordet i stein. Du kjenner til hvordan du kan få skjæret skarpt igjen? Har du en kniv på deg, du? Ja. Hvis du... Skal vi se.
Det er litt verre på disse morabora, men hvis du gjør sånn... Men det her har du praktisert før. Jeg har faktisk redet meg på dette her tidligere, men... Men det har vært litt enklere da, å få dra til. Jeg er veldig spent på det her. Vi skal nå prøve etterpå, så. Ja. Jeg er klar over det. Dette er en del av fiskekonkurransen. Ja, ikke for å være skeptisk, men nå har vi både ødelagt bord og ødelagt kniv. Så bruker jeg øksa på kniven, og nei, på fisken, du får så svær fisk. Fem hold på mann. Startet med to hold her, og så tar vi de tre siste der borte. Den er god, og det er lov til å fiske så nær hverandre som vi vil. Ja, jeg vil helst ikke ha deg så nær. Så. Jeg tror jeg skal lure meg litt nærmere land. Jeg tror jeg er litt for langt ut på disse gutta. Så fisken som er på kveldsrunden nå er litt nærmere land. Jeg faen ikke er. Helvete, altså. Hvis det er svær fisk nede her, og den står rett under det hullet her, som den selvfølgelig gjør, så kan det godt hende at en stor markklyse er det som skal til. Når han ikke har tatt noe på de første 15-20 dragene, så bare setter jeg denne her ned i snøen. Så står den der og godgjør seg, så gjør jeg klare mordvåpnet. Og det har vi her. Der drar vi fram en liten mormuska. Du tar konkurransen på alvor, du gjør du ikke det hver gang? Jeg må jo bare innrømme at som gammel sjakkspiller, så... Og fotballspiller, så er jeg jo litt konkurransemann, da. Jeg er jo det. Liker konkurranse. Det er ingen av de to andre gutta som har fått noe heller, så. Det er bare å fiske på her, altså. Ja, ja. Oi, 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 oi. Ja! Oi, oi, oi! Hytter dere! Ja! Da har du slått meg. Gratulerer. Ja, takk. Hvor ble han? Turkompisen. Lars, må du komme og et, for nå er maten ferdig. Det var fint bål. Ja, vi har sikkert en fest til det. Vi er nødt til å ikke legge seg i teltet og surmulle med sånn her posemat her nå. Er man på tur, så må man leve ordentlig. Hjertelig, hjertelig. Vær så god. Det var artig. Artig å fære å konkurrere litt, da. Få litt action på isen. Det er synd at det ikke kommer opp fisk, men sånn er det jo. Du er en ordentlig villmann, skjønner vi. Ja, vi har noe fisk i hvert fall. Ja, ja. Friluftsliv for meg, det er kontraster. Det å kjenne at man er trøtt og sliten, og kanskje våt og kald, og komme frem og slå leir, og når
enten er på hytta eller om det telt så får tørka seg og setter dem for bålet her, det jo det gode liv. Pluss at man tenker ikke på noen problemer. Hvis man stresset på jobben eller regningen skal betale, så det glemt når man på fjellet. Så man henter seg litt inn, det godt. Og så tenk deg på det når man på jobb eller så det et sabla jag etter. Fort, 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 alt. Effektivt. Her det ikke effektivt i det hele tatt. Og da slapper man av. Og det greit for dem der hjemme at dere drar på tur en uke, kanskje to til og med i året? Jeg skjønte det at jeg hadde gjort et bra valg på konesiden med at hun sa til meg en gang jeg var veldig opptatt med jobb og var veldig sliten og sånn, og så sa hun til meg at nå tar du deg en tur på jakt i vekka, for det har du fortjent. Og ja, at hun gir meg muligheten til det, det er... Ja, det er sunt det å være fra hverandre litt innimellom. Jeg tror mange gjør den tabba at de er sammen absolutt hele tiden. Det gjelder å gi hverandre rom til å gjøre de tingene man brenner for, hver på sin front. Da får man det bedre i lag også, tror vi. Og det gjør vi. Så det... Jeg blir ønsket god tur og velkommen hjem. Ha det bra! Takk for laget! Det snø når det her, ja. Så er det. Ja, kom igjen! Så. Ja, kom igjen! Er vi fremme ved jordbyhytta? Stolpane, det var hun som bodde her opprinnelig. Det var ikke noe husmannsplass, det var mer en sånn markaplass, for hun var jo helt alene. Hun hadde kanskje noen geiter og kanskje en ku og sånn som var vanlig i gamle dager. Det er rart å tenke på. Etter det så har det vært køye for tømmerhoggere i distriktet. Og nå nylig da, så har jo Bodø og Omegn Turistforening pusset den opp da, til glede for rekende folk som undertegner det, som farer forbi og skal overnatte. Da ser vi elva komme ut av berget etter flere kilometers ferd gjennom fjellet. Det er rart å tenke på. Det her er et skikkelig nettverk av grotter inni her. Men her er det for mye vann til at vi kan komme inn denne veien, så vi må finne et annet innløp. Nå sitter jeg ved inngangen til Russogrotta i Russoga, som er Norges lengste underjordiske elv. Hører det drønner nedi der. Kille litt i magen nå. Aldri vært nede i grotte før. Det er jo omgitt av masse marmor, da. Denne bergveggen her er jo voldsom. Nordland er det fylke i landet med mest marmor. Faktisk 75% omtrent av marmorforekomsten i Norge er i Nordland. Og den type berg, det kjennetegnes ved at det formes masse underjordiske tunneller og renner av vann, fordi surheten i vannet, det sliter bort
cirka en tiendedels millimeter av berget i året. Nei, forresten, altså, nå glemte jeg jo at det er mye bedre bilder for meg når jeg kommer og klyver ned i grotta, så fotografen må gå foran. Jo, kom igjen da, pigla! Fascinerende verden av marmor her nede. Tenker på at det er vannet som har formet dette her gjennom tusenvis av år. Det er en utrolig opplevelse, altså. Og nå er det jo nesten ikke vann her i forhold til sånn som det var når det virkelig fosset gjennom her. Under siste istida. Det er sikkert gått en par, i hvert fall 100-150 meter nå, bort fra fotografen. Jeg må passe meg, så jeg kommer tilbake før jeg mister lyset i løkta mi, før batteriet går ut. Ja, det var flott. Det har gått med dagslys også, tross alt. Men her er det blitt mildere. Her kommer skyer. Da blir snøen løs. Da er det bare å komme seg opp i fjellet, fortest mulig. Før snøen blir alt for råtten for oss. Det smalere og smalere og brattere og brattere.